Ja, du ønsker velkommen til webinar nummer 3 i denne serien om implementering. Tema for det webinaret her er avlsplanlegging med genomisk seleksjon. Og det er Hans Dohlin og jeg, Anne Guro Larsgaard, som skal ha webinaret i lag. For å begynne med basis, så hva er egentlig avlsplanlegging for noe? Jo, det er det å lage en plan som sikrer tilgang på gode dyr i fremtiden. Så det er rett og slett det å ha en plan når kyr viser brunst og skal bedekkes. Hva slags okse må jeg skal bruke på den kyren her for å få den utviklingen i besetningen min som jeg ønsker. Så sånn som dette har vært frem til nå, så går det på da å kunne utnytte de tilgjengelige NRF-oksene på best mulig måte innenfor besetningen. Det går på regler for sædfordeling, som går på da hvor mange doser en får tilgang til kort- og eliteoksene innenfor en besetning. Bakgrunnen for at vi må ha de reglene er for å styre innavl, og for å sikre at vi er leveringsdyktige ute i felt i forhold til de lagre vi har til de ulike oksene. Og som siste punkt så er det regler for ungoksebruk som tidligere har vært med, men som ikke er med noe lenger. Så hvor består endringene i nå når vi går over til genomisk seleksjon? Som allerede er sagt, så forsvinner ungoksene. For avlsplanverktøyet vårt, gen- og avlsplan, så betyr det i realiteten da en veldig forenkling. For nå vil vi kun ha en kategori som standard, som er NRF-eliteoksa. Med genomisk seleksjon så vet man at det blir endring i sikkerheten. For å si det, så er jo grunnen til at vi innfører eller tekebruk genomisk seleksjon, det er jo for å få større avlsmessig framgang, ved at vi kortet veldig ned på generasjonsintervallet, men sikkerheten på verdiene på oksene, den er lågere enn den har vært med avkomstgransking. Når vi da får redusert sikkerhet på oksene, så en konsekvens av det er at vi velger å bruke flere eliteokser, og at hvor enkelt eliteokse kommer til å ha kortere brukstid. Årsaken til det er rett og slett da med økt sikkerhet og spre risikoen på flere okser. Men endring i sikkerhet slår har jo en annen side, og det er at på odyret så vil vi ha en bedre sikkerhet enn det vi har hatt før. Da skal jeg komme litt mer tilbake til etterpå. Fra 2017 så kommer vi til å gå over til å beregne indeks og avlsverdi på både kyr og okser, mye hyppigere enn det vi har gjort frem til nå. Frem til nå så har det vært 3 ganger i året, i forbindelse med at vi peker ut nye eliteokser, mens vi fremover kommer til å gjøre det sannsynligvis hvor tredje uke. Og grunnen til at vi regner så ofte er at det er samme metode vi bruker når vi skal rekruttere seminokseevne, så for å kunne ta beslutning om innkjøp til kalv, så må vi over på å beregne så ofte. Og da betyr også at fuglekontrollen kommer til å bli oppdatert med nye verdier på hoveddyret, like ofte som er beregnet. Og oksene kommer til hver tid å ha siste beregnet indeks og avlsverdi presentert ute i okskatalog og i gen- og avlsplan. Vi forventer ikke at endringene fra en beregning til neste skal bli veldig stor. Så vi ser ikke forutsatt at det skal være nødvendig å kjøre ut en ny avlsplan så ofte. Når vi nå går vekk fra å bruke ungokser, så betyr jo det at det teknisk sett er mulig å legge inn egenskapsvalg på absolutt alle kyr.
for da har jo vært forutsetningen at det må være, en kan kun legge inn egenskapsvalg på det kyen som en bruker elitokse på. Når vi nå går over til elitokse på alle, så betyr det at, at det går an å legge inn egenskapsvalg på alle dyre. Men da anbefaler vi absolutt ikke. Avlsplanlegging handler egentlig veldig om å legge inn egenskapsvalg på de riktige kyen, så skal en få effekt. Til de valgene en legger inn, så er det viktig å vise måtehold med disse egenskapsvalgene. Vi går også over til å presentere fire ulike oksevalg på utskriften, mens det tidligere har vært tre valg på utskriften. For at en skal drive avlsplanlegging, så er en avhengig til å kjenne kvaliteten både på kyen og på oksene. Så derfor er det jo sånn i avlsplanprogrammet har vært frem til nå, at kyen får presentert indekser på akkurat de samme egenskapene som oksene får. Frem til nå så har vi brukt avstandingsavlsverdier på de aller, aller fleste egenskapene. Det betyr at det er avlsverdien til far, morfar og mormors far som styrer hva slags indeks kyre får presentert. Nå kommer vi til å gå over til å bruke helt nye beregningsmåter på hoddyr også, sånn at de kommer til å få mye sikrere indekser og sikrere avlsverdi. I tillegg på de hoddyret der det finnes genotypinformasjon, så blir den informasjonen også inkludert i beregningene. Og på de dyret så vil det bli ekstra sikre indekser og avlsverdier. Og fra 2017 så kommer Geno til å tilby genotyping til kyr og kviger som du som produsent kan bestille via kukontrollen. Og da vil du ha ekstra stor verdi for de dyre som da blir genotypet, men også for nære slektinger vil du få en sikrere verdi enn om de ikke var genotypet. Og dette her gjør at hoddyret får en mye større betydning i avlsplanlegginga, og med det kan gjøre avlsplanlegging i egen besetning enda mer interessant. Ja, da er det han som skal føre ordet videre. Og Anne Kurbo har jo pratet en del om de endringene som kommer. Men heldigvis så er det heldigvis noe som skal være som før. Og det som blir som før, det er at vi kommer til å ha muligheten for å legge inn importerte mjølkeraser, kjøttfe, gamle raser, akkurat som det har vært tidligere. Dette her med individegenskap, som Anne Guro var så vidt innom, det blir jo slik som før. Der har vi fått en del ønsker om at den ønsker å ha flere egenskapsvalg inne på enkelte kyr. Det kan jo være somme kyr som en synes det meste er feil ved, som ønsker å legge inn flere egenskaper. Vi har frem til nå i hvert fall først litt tatt på den, for den skaper litt sånn krevende logikk i programmet. Så vi ønsker at å ha så smidig løsning som mulig i forhold til dette med egenskapsvalg. Men vi har det på blokka, så det kan hende at vi kan vurdere det ved en senere anledning. Den andre saken som fortsatt vil være mulig, det er selvsagt å legge en duskapsegenskap. Så de tingene der, de vil det ikke bli noen endringer på. Behandlingsregler i programmet, det er akkurat sånn som det har vært tidligere. Noe som noen har kanskje sett nå da, er at det har kommet plutselig veldig mange seminoksehemner ut på utskriften i gen- og avlsplan. Men fremover så ønsker vi også om den markeringen der, den vil bli fjernet i gen- og avlsplan. Det er vi en litt sånn mellomfase her nå, for vi skal jo hele tiden rekruttere de beste okseevnene ute. Og det kommer til å foregå slik det har vært fremover en stund. Måltallet
inn til eier, det på 145 kalver per i dag. Men målet vel på sikt at vi skal ned i ca. 100. Så nåløyet for å komme dit, det blir bare større og større. Eller mindre og mindre blir det vel. Det som tida fremover, det at vi ønsker å innføre et nytt system i forhold til dette her med å rekruttere seminokseemner. Og da skal vi ha fokuset på kvigen og kvigekalver. Så vi ønsker å innføre et nytt system der vi genotyper en god del kvigekalver. Og det vil jo fungere på samme måten som vi har gjort det i dag, for i dag så har vi genotypet ca. 4000 oksekalver. Og det har jo vært sendt ut beskjed, det har jo fått det som meldinger ut om at det kalver som interessante og forventes å komme, og sånn at de skal ta genotypet og sende inn svaber på. Det tilsvarende systemet ønsker vi å ha på kvigekalver. Og hensikten med dette her, det jo da å kunne selektere ut og plukke ut de aller beste kvigekalven til fremtidig embryoproduksjon. Den embryoproduksjonen som skal foregå, den under planene, vi driver og planlegger den nå. Vi i diskusjon både på metode og lokasjon og sånne ting, så det mange ting som skal på plass. Når det gjelder lokasjon, så det jo spørsmål om en ønsker å ha det og plassere det en plass og ha embryoproduksjon ute på store re, eller om vi ønsker å ha kyllingen ute i besetninger. Det som vi uansett om hva slags metoder vi velger, det at vi må få tak i og finne besetninger som kan ta imot disse embryene, og slik at vi da i fremtiden får fødte kalver, og de kalver som da blir født, de skal igjen genotypes, og vi skal plukke inn de aller beste til semin av de oksekalver, for det jo oksekalver vi ute etter her. Det klart at hvordan systemet blir fremover, om vi skal rekruttere noe fra felt og noe fra embryo, det nå ikke endelig avklart, men det en diskusjon som kommer til å komme etter hvert. Det jo en del andre endringer også, som fører i kjølvannet av denne her omleggingen vår på genomisk seleksjon. Og det ene det var dette med pris, for som Anne Kuro sa, så har jo da det nye, eller ungoksa vil jo bli borte. Og da har vi sett at det allerede nå at gjennomsnittsprisen på sæden har da gått opp. Og fra juni blir det helt borte, så da burde den forvente at det går ytterligere opp gjennomsnittsprisen. Derfor så har styret nå vedtatt at vi skal innføre et nytt prissegment som heter tilbudsokser, som da erstatter dagens ungokseprissegment. Der vil prisen ligge på 95 kroner, og i det prissegmentet så vil det ligge okser som inne har litt låg avlsverdi, eller det okser som vi ser at det viktig at vi får brukt i forhold til slektskap og slike ting. Det kan også tenkes at den legger sånne okser med sånne spesielle egenskaper som vi kan være ute etter. Det kan være kjøtt, eller det kan være noen robotegenskaper, eller hva som helst, som da kanskje har litt lågere avlsverdi, men som da har egenskaper som gjør at vi ønsker å ha dem med i tilbudet ut og dekk. Så dette vil bli innført da ifra avlsverdiberegninger som blir gjort nå midt i juni. Så det som sikkert kommer til å oppleves for noen i hvert fall som en stor endring, og det oksekatalogen trekken i dag, for vi har jo en papirutgave av oksekatalog som vi sender ut 3 ganger i året etter hver avlsverdig beregning. Den kommer vi til å ha nå ut 2016, men fra 2017 så vil den utgå. Og det har sin bakgrunn i det som Anne Kuro sa i stad, at vi skal beregne avlsverdier mye hyppigere, slik at de verdier som står i den katalogen, de blir litt hjelpesløse da. Så derfor så ser vi på nye muligheter, og det ene det at vi skal tilrettelegge Genos okskatalog på web, sånn at det blir lettere for deg å kunne ta ut utskrifter av grupper av okser eller hva dere måtte ønske. Så det ønsker vi å få på plass. I tillegg så skal vi nok prøve å presentere og bruke budskap mer aktivt i forhold til å presentere mer sånn standardinformasjon på oksen, uten kanskje så mye avlsverdi, men oppdretter og horn og varge og alt sånne ting, det forandrer seg ikke mye. Så det kan vi presentere. Og så ser vi også at vi må prøve å få flere av dere til å ta i bruk mobilen eller iPaden deres, for å laste ned oksekatalogen der. Så der har vi en oppskrift som ligger ute, som vi
Jeg anbefaler deg veldig. Jeg har vært en flittig bruker av oksekatalog på papir, men jeg ser at etter hvert som man vender seg mer og mer til å bruke mobilen, så er det det en tyr til når man skal se på okseinformasjon. Så oppsummert da, så det er klart at denne omleggingen her, den gir vanvittig mange nye muligheter. Det er kjempespennende tid vi går i møte. Det kommer til å gå mye fortere. Vi med dette reduserte generasjonsintervallet, så kommer vi til å se endringer kanskje mye kjappere enn vi har vært i verden med før. Og med de nye verktøyene, så får liksom da huddyra, de som vi har på fjøset, mye større betydning i avlsplanleggingen. Og det er jo det som er det absolutt det mest spennende, at vi nå skal sette mye mer fokus på huddyra. Vi har rangert okser opp i vente i mange år, men nå er det kua også som skal få en større betydning, og det er bra. Og ja, vi tror da at i samarbeid med avlsrådgiveren din, så kan du sikre god framgang og få gode avlsdyr i fremtiden. Det er jo da poenget med det å bruke avlsrådgiveren, det er jo å få en diskusjonspartner på avl, gjennomgå besetningen, diskutere egenskapsvalg som det måtte være aktuelt å legge på kyen, ja, vurdere aktuelle dyr for bruksdyrkryssing, og gjennom dette her også kunne være en aktiv bidragsyter i avlsarbeidet på NRF i forhold til både det på kort sikt i hvert fall å levere seminoksemner, men nå fremtiden å levere kvigekalver og kviger til embryoproduksjon. Det er utrolig masse spennende på tur, og det er mange ting som vi tar avklart, og det kommer sikkert flere webinar på mye av det her som vi har vært innom om, men i hvert fall så sagt, en veldig spennende tid står fremover for oss. Så lykke til!